Er det noen stortingsrepresentanter her? Nei, ikke sånn, nei, fylke. Fylkesmann? Eneste, det A2... Marita? Og Susanne, jeg var skulle gjøre for at det var budsjett 10, og at vi ikke kunne komme. Nei. Andre hadde jeg hørt meg fra. Nei, så det... Så skjer ikke noen her, så det, den kan jo være stryk. Ja. Og så tenkte jeg på dere med OB-pedasjonen, at du begynner med hans beste betid. Jo, ja. Ja, og da kan du si, for det har jeg skrevet, at det var at du ikke kan begynne med toan. Nei. På grunn av tida. Ja. For det har jeg skrevet. Ja. Skal vi se. Da må jeg begynne å... Da har jeg dere, og så har jeg navnet opp, rop, og så må jeg se hvor jeg skal stå. Jeg skal forstå. Ja. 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 Så skal jeg... Galler, altså valgnemnd da, i valg.
Da ber jeg representantene innta plassene. Skal vi se, har vi... Ja, nå ble det to. Da har jeg en glede å ønske representantene velkommen til Fylkesting. Jeg ønsker representanter ifra Fylkesmann, KS, administrasjon, presse, og øvrig tilstedeværende hjertelig velkommen. Representantene er innkalt med brev av 2. november 2010. Fylkestinget er også annonsert i avisene. Er det noe merknad til innkallingen? Er det ikke? Da skal vi gå på navneopprop. Det Norske Arbeiderparti, Sara Kveli. Endre Lyse innvilget permisjon for hele samlingen. Andre vararepresentant på Arbeiderpartiets liste, Jorunn Klinkenberg, møte. Edvard Øfsti. Åse Marie Hagen. Ja. Tormod Haugane innvilget permisjon for i dag. I samråd med gruppeleder for Arbeiderpartiet vararepresentant ikke innkalt. Hildur Falmyr. Bjørn Iversen. Camilla H. Skjelstad innvilget permisjon ut året. Første vararepresentant på Arbeiderpartiets liste, Signar Berger, møte. Terje Sørvik. Torkil Berg. Carl Sitter Geving. Bjørn Erik Øvreli. Kommer ja ikke til stede for øyeblikket. Stig Ove Skjelstad. Stig Ove Skjelstad heller ikke til stede. Han permisjon, han står ikke her. Ja. Da går vi videre til Fremskrittspartiet. Vi må ta, det er noe som ikke stemmer på lista, men jeg forstår nå at Stig Ove Skjelstad innvilget permisjon, også er det Jan Inge Kaspersen som møter. Da fikk vi rettet opp det. Da var Fremskrittspartiet, Endre Skjervø, Ole Berge innvilget permisjon gjennomfør valgsaka, andre vararepresentant på Fremskrittspartiets liste, Tore Kristiansen, møter. Ola Morten Teigen, Marit Levegård Brattås innvilget permisjon for hele samlingen. Varamedlem kunne ikke møte. Oddvar Bakke er innvilget permisjon for hele samlingen. Tredje vararepresentant på Fremskrittspartiets liste, Jostein Grimstad, møte. Gjermstad, beklager nok en gang, det er Jostein Gjermstad, ja. Skal vi ta på alvor. Da er det Høyre, Gunnar Viken, ja. Joar Olav Grøtting. Elin Agdestein. Kristelig Folkeparti, Britt Tønne Haugan, Carl Peter Vikdal, Senterpartiet, Borgny Kjølstad Grande, innvilget permisjon for hele samlingen. Første vararepresentant på Senterpartiets liste, Vegard Østmo, møte. Steinar Aspli, Einar Strøm, Gunnar Alstad, Trude Holm, Bjørn Arild Gram, Vigdis Julstad Belbo. Sosialistisk Venstreparti, Arnfinn Monsten, Adrian K. Valborg, Hilde Tyldum Stordal. Venstre, Trond Prytz, Marita Ramberg Røthe. Er det noen merknad til gitte permisjoner eller møtende representanter? Det er det ikke. Fylkestinget er erklæres lovle satt, og vi er da 33 representanter i det er klubbet. Bjørn Erik Øvreli er også tatt sete. Så er det fylkesrådet, fylkesrådsleder Alf Daniel Moen. Fylkesråd for utdanning Anne Marit Mevasvik. Fylkesråd for samferdsel Tor Erik Jensen.
Fylkesråd for regional utvikling Ingvild Kjerkol. Fylkesråd for kultur Anniken Kjær Haraldsen. Fylkesråd for miljø Johannes Sandstad. Vi skal da velge to til å underskrive protokollen sammen med fylkesordføreren. Jeg foreslår Hilde Tyldum Stordal og Terje Sørvik. Er det noen innvendinger eller annet forslag? Det er det ikke, da er de valgt. Program er utsendt. Altså endringer i forhold til utsendt program, det er Fylkeskommunens kulturpris for 2010, det presiseres, som blir utdelt i dag. Og så lunsjen i morgen, merk dere det, blir klokka 13.15. Nytt program er utlagt i mappa. Er det noe merknad til programmet? Er det ikke? Er det godkjent? Videre så har vi oppdatert sakliste, påført interpellasjoner utlagt. Er det noe merknad til saklista? Da var det Marita Ramberg Røtte som har bedt om ordet. Vær så god. Fylkesordfører, er et representantforslag om parlamentarisk system. Etter kommunelovens bestemmelser må en eventuell avvikling av det parlamentariske systemet i Nord-Trøndelag fylkeskommune gjennomføres i henhold til kommunelovens paragraf 18. Det nye fylkestinget bør gis mulighet til å vurdere om parlamentarismen skal videreføres som styringssystem i fylkeskommunen. Jeg vil derfor anmode om at følgende forslag tas opp til behandling på dette fylkestinget. Det parlamentariske system avvikles i Nord-Trøndelag fylkeskommune fra og med valgperioden 2011-2015. Takk. Takk for det. Det er å forstå sånn at dette fremmes en sak etter initiativretten. Og jeg kan da referere litt fra kommuneloven hvordan slike saker skal behandles. Og jeg refererer da til kommunelovens paragraf 18. Og vi starter da med punkt 2. Forslag om innføring av parlamentarisme. Jeg nevner både innføring og avvikling. Det har visse paralleller. Forslag om innføring, jeg siterer, forslag om innføring av parlamentarisk styringsform må være fremmet og votert over i kommunestyret eller fylkestinget senest 31. desember i nest siste år av valgperioden. Det kreves ikke at forslaget oppnår flertall. Innføring av parlamentarisk styringsform kan tidligst vedtas på det nyvalgte kommunestyret eller fylkestingets konstituerende møte. Styringsformen må være vedtatt og satt i verk når det andre året av den nye valgperioden tar til. Og så står det kommunestyret eller fylkestinget kan selv vedta å gå tilbake til ordinær styringsform etter reglene i denne paragraf. Slik vedtaket må treffes med tilslutning av minst halvdelen av kommunestyret eller fylkestingets medlemmer. Sitat slutt. Da er vi kjent med det. Fylkesråden foreslår at saken som her er fremmet settes på saklista og oversendes til kommitté for plan og økonomi. Kan det gis tilslutning til, så får den da den videre behandlingen der. Ingen ytrer seg imot. Da er den plassert. Er det da noe merknad til saklista utover de endringene som allerede er gjort? Da er saklista og vedtatt. Som det går frem av saklista, er det innkommet 5 interpellasjoner. Dersom tida tilsier det, vil vi starte interpellasjonsdebatten i dag. Ellers så blir de tatt på torsdagen. Det som er litt viktig å merke oss, at de to første interpellasjonene vil vi behandle i lag. De blir fremmet hver for seg, besvart hver for seg, men at det da blir en felles debatt på dem begge. Det er ikke sikkert vi får tid til det i dag, og hvis vi ikke gjør det, så har vi samråd med gruppelederne. Kan vi da, for å få unna litt, starte med neste interpellasjon som er en ifra Grøtting om INON. Så vi får se hva vi klarer av tid til det, og så fremt representanten Dan er klar over det. Kan det være, kan vi ha den fleksible åpningen på det i dag? Greit, da er det bestemt.
Jeg viser til utdelt taletidsskjema hvor det i samrom med gruppelagene er foreslått begrenset taletid for den generelle debatten, fylkesrådets tale, på 2 timer. Og oppsummeringen kommer da i tillegg til det, så det går ikke på representantenes tid. For øvrige saker, første innlegg, hovedinnlegg for hvert parti, så får hovedinnlegget 5 minutter, øvrige 3 minutter. Saksordfører får 3 minutter for fremlegging av komiteinnstillingen. Vær klar over det at når vi begynner behandling av sakene og saksordfører har ordet, så må man si ifra om man samtidig ønsker gruppas hovedinnlegg. Det vil si at saksordføreren får 3 minutter, og så får hovedinnlegget fra gruppa 5 minutter, så til sammen kan de holde på da i 8 minutter. Men det er veldig greit at det blir gjort rede for når de går på talerstolen. Videre da, så har vi dere med interpellasjonsdebatt. Det 4 minutter for spørrer, 5 minutter for svarer og øvrige innlegg 3 minutter. Det som tidligere praksis. Det noe merkt til den taletida? Det det ikke, og da det bestemt. Leder i kommitté for utdanning, kultur og helse, Endre Lyse, som kjent innvilget permisjon, og nestleder Ole Berge har meldt flytting fra fylket. Han gir også permisjon for det hen samlingen. Derfor så må vi være en sånn settekomitéleder, og jeg ber da om forslag. Karl Sitter Gjeving, vær så god. Fylkesordfører, jeg foreslår Torkel Berg. Takk for det. Torkel Berg foreslått. Det andre forslag? Det det ikke, og jeg anser han som enstemmig verd dersom ingen ytrer seg imot. Da tar vi opp sak nummer 1089, valgsaker. For oversende oss til valgnemnda. Kan det gis tilslutning til det, at den oversendes? Det det. Og så minner om at valgnemnda har møte på galleriet i lunsjpausen den 8. desember. Videre så skal jeg informere om brev fra kommunal og arbeids... Fra kommunal- og regionaldepartementet angående lovlighetskontroll etter kommunelovens paragraf 59 av vedtak i sak nummer 1028. Og den gikk ut på oppnevning av medlemmer i lokalstyret for Innovasjon Norge i Nord-Trøndelag. Etter krav om lovlighetskontroll fra representantene Ola Morten Teigen, Arnfinn Monsen og Endre Skjervø, så har vi da fått svar på den ifra kommunaldepartementet. Det også utlagt på plassene, og jeg refererer da konklusjon på det svaret på legalitetskontroll. Kommunal- og regionaldepartementet kan på bakgrunn av sakens opplysning ikke se at fylkestingets vedtak i sak 1028 ugyldig. Lovlighetsklagen tas ikke til følge. Med hilsen Sølve Monika Steffenseth, avdelingsdirektør, og Kjellrun Espedal, rådgiver. Så har vi en del praktiske opplysninger. Forhandlingene blir weboverført og kan høres og se på internett. Utlagt på representantene plasser, mappe med en del praktiske opplysninger, reiseregning, skjema for taletid med mere. Det 2 uttalelser fra Naturvernforbundet i Nord-Trøndelag angående sak 1085. Det brev fra kommunal KDR, som tidligere nevnt. Representantene må selv betale opphold, reise med videre. Jeg presiserer at alle reiseregninger skal leveres senest 1 måned etter gjennomført reise. Det vil bli lagt ut i en pause ved behov utover det som lagt inn i programmet. Og det i pausen kaffe å få utenom ting, sånn som tidligere. Lunsjen i dag og torsdag det ikke bestilt lunsj. Det står en hver representant fritt å innta den hvor det måtte passe. Med unntak av de som har fått spesiell infusjon i forbindelse med kulturprisen. I morgen onsdag det bestilt lunsj på Grand for samtlige. Lunsjen blir fakturert i reiseregninga, sånn at dere blir trekt for den.
Minne om røykeforbud utenfor inngangen i rådhuset. Eventuelt røyking bør altså foretas i god avstand fra inngangen. Da vi ferdig med de formelle. Og så har jeg da det neste som står på saksorden, gleden av å gi ordet til fylkesrådsleder Alf Daniel Moen, som skal holde fylkesrådslederens tale. Vær så god. Fylkesordfører, ærede fylkesting. Dessverre så er det således, fylkesordfører, at kraftsituasjonen i Midt-Norge ser merkere ut enn noen gang, og det er derfor naturlig å begynne med å forsøke på å analysere en kriselignende situasjon i energiforsyningen, men også se på de lyspunktene som finnes, for det er noen av dem også. Det er alles overraskelse, tror jeg, og mot alle odds, midt i en global oppvarming, så leverer værgudene to sprengkalde førjordsvintre på rad. Frøkta er nå stor for at denne vinteren skal bli som fjordvinteren, at den ferdig opp med kalde langt ut i februar. Vi er rimelig dårlig forberedt på det. Magasinfyllingen hos everskene i landsdelen er mindre enn i fjor. Utsiktene er at næringslivet vil etterspære mer kraft i vinter. Troa på fremtiden er på vei tilbake i flere av bransjene etter finanskrisen. Gartneriene på Frosta har fylt opp drivhusene for en vinter nå, og det skal vi være glad for. De må ha tro på fremtiden, men det er tøft for dem i denne kraftsituasjonen. Og jeg mener at det er en samfunnsoppgave å bidra til å finne avbøtende tiltak. Veksthusnæringen møtte olje- og energiministeren for noen dager siden. Jeg var med på den runden. Det kunne ikke love oss noen ting direkte over bordet. Men det ble fra Riis Johansen sin side lovet at han skulle ferdig opp denne saken med kollegaen sin, Lars Peder Brekk, og det er etablert direkte kontakt mellom veksthusnæringen og landbruksministeren i etterkant. Så får vi se hva det kan føre til. Det er et paradoks at vi nå klamrer oss til kjernekraft og oljefyrte kraftverk i Sverige. Å ha startet opp de to mobile gasskraftverkene som står på Møre, ville faktisk ha spart miljø for utslipp av CO2 nå. Det viser studiene som er gjort i etterkant av forsyningssituasjonen i fjolvinter. Jeg registrerer at Statnett søker om å få en høyere beredskap på oppstart av de to gasskraftverkene. Jeg mener at de skulle allerede vært i drift nå. Det har antageligvis vært best for miljøet. De som truer med å aksjonere mot oppstart av mobile gasskraftverk på Møre, burde egentlig ha møtt opp i fjolvår når en åpnet kraftlina til Jämtland, som da var betydelig utvidet, og som nå sender inn mer forurensende kraft til oss. Spisslasten i Sverige er som sagt oljefyrte gassverk. Jeg har ikke særlig sans for de omfattende protestaksjonene som dukker opp mot tiltak for å finne løsninger på den kraftsituasjonen vi er havnet i. At kraftmasse i bytte det verste i naturen er bare et nytt påfunn. De er med der i dag og må skiftes ut. Og med utskiftningen så blir det finnet enda bedre tilpassinger. Å legge kabel overalt er en ressursbruk som jeg ville ha sett miljøregnskapet på før jeg har lett meg begeistre. Og det viktigste er jo at etterkommerne kan jo fjerne de den masten hvis de ikke bruker for dem eller ikke like dem i fremtiden. Og da blir det minimale spor etter det. Fortidsminnet heter sånne ting om noen hundre år. De gamle tøgbanemasten på Svalbard er noe fredag. Og dem er ikke akkurat vakker og elegant å se på. Jeg støtter et bredt miljøengasjement, og erkjenner glatt at miljøbevegelsen har brakt oss i rett retning i mange sammenhenger. Men vokse folk må evne å skylle på snør og bart i den pågående debatten om klima og energi. Jeg har mest sans for natur og ungdom i dette floraen av engasjement. Jeg kan ha støttet en aksjon om å stoppe søppelkjøringen på kryss og tvers i verden. Og jeg kunne ha vært med å støtte at det har vært slutt på kjøtt og fisk rundt omkring, for det har vært pumpet fullt av vatten og kjemikalier for å få økt salgsvekta. En glad nyhet er kommet midt oppi alt det her, når regjeringen forlenget konsesjon til Industrikraft Midt-Norge på Skogn. IMN gir nå 6 år på seg til å bygge et kraftvarmeverk på Skogn. Jeg forventer nå at selskapet umiddelbart oppdaterer alle tekniske data og går i gassforhandlinger for å finne ut om prosjektet er økonomisk forsvarlig.
Utsiktene er ikke helsvart siden siste gjennomgang. I gassprisene gått nedover, og strømprisene er gått kraftig opp. Det vet vi det meste om, fylkesordfører. Jeg forventer nå at oljeselskapene som sitter på naturgassen, og som gjennom sine anlegg på Tjeldbergodden og Ormen Lange har påført oss en dramatisk situasjon, nå griper gjerlig den muligheten de har for å kunne bidra gjennom å få til en gassavtale med IMN. Trønderavisa påpeker på fredagen og kunne dokumentere at privathusholdningene er påført i ekstraregning på 15 000 kroner etter at Ormen Lange ble satt i drift. Eierne av Ormen Lange har derimot tjent grovt på å få tapt ned kraft ifra nettet i stedet for å produsere kraften selv. Med konstruktive holdninger til gasskraftprosjektet på Skogn kan oljeselskapene nå ferdig opp sitt moralske ansvar for å bringe Midt-Norge ut av uføre. Det andre som må nevnes i hen samme andre er den betydning en naturgassledning i Trondheimsfjorden vil ha for næringsutvikling og ikke minst for miljøgevinstene, som ble godt dokumentert når vi holdt på med de utredningene. Et kraftvarmeverk på Skogn kan stå ferdig om 3 år, om alt legges til rette. Men det er også umåtelig viktig å ha fokus på hva som kan gjøres på kort sikt, og da særlig energiøkonomisering, både i industrien og i husholdningene. Vi har nå sammen med Sør-Trøndelag tatt mulighetsstudien om grønn industrikraft, som vi utredet for en par år siden, et skritt videre og gitt Siemens i oppdrag å identifisere og utrede enøkpotensialet i trøndersk industri. Første rapport skal legges fram førstkommende fredag. Det må sies at industrien i Trøndelag har gjort mye de siste årene med energisparing. Og det er utrolig mange varmepumper som er installert i heimene, men potensialet er fortsatt stort på begge hold. Det andre som det jobbes med er smart grid. Det er jo en sånn smart nettløsning, teknologi som kan gjøre det mulig for kundene hele tiden å styre energiforbruket sitt med en elektronisk hjerne som utnytter markedet taktisk mot pris og knapphet i nettet. Rapporten fra den mulighetsstudien den kommer neste tirsdag. Det viktigste på kort sikt er å få sett en stopper for de verste prisutslagene og bli langt smartere til å utnytte kapasitet i nettet jevnt over døgnet. Har melkprisen svinget fra 15 til 200 kroner litere gjennom døgnet, ville vi som kunder møtte opp om som et på natta for å handle billigst. Smart grid vil kunne opptre på den måten overfor strømmarkedet. I dagens uforutsigbare kraftsituasjon er det stadig flere som vil sikre seg med fastpris. Det bidrar nødvendigvis ikke til mer fornuftig strømbruk. Antageligvis tvert imot. Vi lener oss bakpå og har en fast pris. Vi arbeider nå med å få satt opp et møte med olje- og energiministeren fortest mulig for å få drøfta løsninger for å sette i gang prosjekt på en område. NTE er langt fram i tenkingen om smarte løsninger og kan bli det selskapet som drar i gang en utprøving i større skala. Smart Grid vil representere et betydelig skritt framover. Men også før vi får på plass sånne løsninger, er det viktig å oppmuntre til energiøkonomisering både i næringslivet og i heimene. Bioenergisatsingen ser også ut til å gi resultat etter hvert. Det er mange småanlegg som har kommet opp i tur og runden rundt omkring, og i Namdalen er det åpnet 2 større anlegg det siste året. Grong og Namsos. Regnvirkningene er betydelige, og lokale skogsentreprenører har tatt betydelig risiko med å investere i avvirkningsutstyr i millionklassen. Skogsentreprenør Erling Mo AS i Namdalen og Nespe Skogsmaskiner AS i Sørdalen av fylket har tatt ansvar. Nå klippes vegkanter og gjengroingsområder både i sør og nord til alles glede. Sysselsettingseffekten av bioenergiproduksjon er grovt sagt 1 årsverk per 1 GWh. Det er ingen tvil om at regjeringens direkte støtte til avvirkning av lavskog har vært den utløsende faktoren for å få i gang de hele næringskjeden. Og det er jo grunn til å tro at vi nå står nærmere en vindkraftutbygging på Vikna med tilsagnet om Enova-støtte. Moderne, nyskapende og kunnskapsbasert framtid i Nord-Trøndelag må være det målet vi jager etter hele tiden. Men da må en tidlig opp om morgenen skal en henge med i en verden som omstiller seg i en stadig raskere tempo. Det eneste sikre med det fremtidige Nord-Trøndelag er at vi blir ved det geografiske midtpunktet i landet. Ellers kan det meste bli annerledes fordi omverdenen forandrer seg. Men vi kan jo bestemme oss på enkelte områder å være annerledes enn andre.
Og det er noe annet enn å bli annerledes fordi vi ikke henger med i utviklingen. Stortingsflertallet har sagt mange ganger og har ikke opphevet bosettingsmålene. Det er et mål som gjentas ofte, at landsbygda ikke skal fraflyttes. Det må tilsi at staten blir med og finansierer opp en motstrømspolitikk i større grad enn i dag. Nytt inntektssystem for fylkeskommunene er en av de viktigste verktøyene i sånn måte som kommer snart. Det skal jeg kommentere litt senere. Den viktigste annerledesheten må være å oppleve at unge mennesker flytter til Nord-Trøndelag fordi vi klarer å beskrive et mulighetsbilde som fenger. Jeg er opptatt av at vi skal kunne dokumentere og bevise at framtiden for nasjonen Norge ligger i naturgrunnlaget og naturrikdommen i forlengelsen av oljealderen. Hvem vil ikke slå seg ned det selve næringsgrunnlaget for nasjonen ligger? Vi må snu oppfatningen om at alt vi trenger finnes i byene, like lite som at alt vi trenger finnes i byene i det moderne samfunnet. Flyttevilligheten i det oppvoksende befolkning må vi gjøre til vår fordel. At våre ungdommer reiser ut og tar utdanning og starter en yrkeskarriere må være en villa handleshet. Avisa Nasjon opererer med bygdebarometer. Der er det presentert en undersøkelse som sier at 4 av 10 i Oslo kan tenke seg å flytte på landsbygda, og da i mange tilfeller langt ut på bygda. Like interessant er det at blant innbyggere i norske byer med opp til 50 000 innbyggere er det 27% som ønsker å flytte ut på bygda. Og aller mest interessant er det at det er unge mennesker i 30-årene som vil flytte fra byen til bygda. I samme distriktsbarometer svarer bygdebefolkningen at bare 7% vil flytte til storby og 10% til småby. Det er altså ikke noe entydig bilde at unge folk vil bo i by. Snarere er det vel at mange bor der fordi markedskreftene og tilretteleggingen har drigget dem dit. Attpåtil viser undersøkelsen at det er velskolerte folk som kan tenke seg å forlate byen til fordel for bygda. Nå er det jo ikke sikkert at det er folk med lokalt blod i årene som kommer tilbake, men det er jo heller ikke poenget. Landbruksministeren har gitt Norsk Senter for Bygdeforskning i oppdrag å undersøke mulighetene til å øke bosettingen til fraflyttet gårdsbruk. Over 34 000 bebygde gårdsbruk står tom eller brukes bare som fritidsbolig. Der ingen kunne tro at noen kunne bo, er et utrolig populært TV-program. Oddgeir Bruaseth har med sin fjernsynsserie om særpreget bosettinger vekt det sovende rurale genet i oss. Det er ikke vanskelig å forstå at mange finner den absolutte lykke på sånne plasser når det kan kombineres med et levebrød. Nå er det jo henne helt spesielle plasser og tilfeller som det ikke er mulig å finne overalt. Snarere tvert imot. Men sannelig er det ikke henne gjort noe med den norske folks oppfatning om bygdeliv. På samme måten som jakten på kjærligheten gjort det. Folk er jo på søken etter en sterkere harmoni mellom noe å leve av og noe å leve for. Å finne det en balansepunkt er mest mulig i pakt med naturen må være det mest bærekraftige levesettet vi kan tenke oss. Om bare en brøkdel av dem som sier som vil flytte i bygda skulle realisere drømmene sine, så vil nedlagte gårdsbruk bli et knapphetsgode. Med dagens muligheter for å korte ned avstandsutlempene, frekventere fasilitetene i byene i helgene, i stedet for omvendt, ja, så er det ikke noe utopi i det landbruksministeren vil ha utredet. Men vi har jo noen bratte bakker å gå før vi kan rulle ut løperne og si at alt legger godt til rette. Jeg registrerer at de største byene er svært opptatt av å vokse, og at sentrale myndigheter støtter opp om det, selv om byene har voksesmerter. De store byene utfordrer mer enn andre, både miljø, jordvern, strandzone og infrastruktur. Man kan stille seg spørsmålet hvorfor de store byene må bli enda stær. Tapet av miljø og naturverdier søkes kompensert med restriktive reguleringer helt ut i ytterdistriktene. Vi har et inntektssystem for kommunene som favoriserer storbyene i større grad enn tidligere. Vi har en hovedstad som ikke har følt seg tvinget til å innføre eiendomsskatt. Det representerer en enorm sentraliseringskraft. Det mest oppsiktsvekkende er at inntektssystemet nå, som ble endret, innførte et økonomisk omvendt prinsipp. Overføring til barnehagene er størst der det er høyest utdanning og høyest lønn blant foreldrene.
Forstå det, den som kan. Men det et nytt kriterium. Det overordnede målet i inntektssystemet å sikre utjevning av de økonomiske forutsetningene for å kunne gi et likeverdig tjenestetilbud over hele landet. For å jevne ut mest mulig av kostnadsforskjellene, det vil si for å utligne for ufrivillige kostnader, finnes det en rekke kriterier som brukes for å måle utgiftstyngden. Disse kriteriene skal utjevne kostnadsforskjeller som oppstår fordi befolkningen er ulikt sammensatt i ulike deler av landet, og fordi det koster mer å yte tjenester i grisgrendte strøk enn i tettbygde strøk. Men så har storbyene igjen et eget tillegg, en storbyfaktor, og urbanitetskriteriet lever i beste velgående for kommuner på over 38 000 innbyggere, uten at det finnes analyser som rettferdiggjør det. Det er et problem at systemet er relativisert, som det heter. Det gir ikke uttrykk for riktig kostnad inntektsbildet som skapes i inntektssystemet, men på vår andel av de samlede kostnadene i landet. Hvor mye vi får utjevnet avhenger derfor hvor mye støtte staten ønsker å kompensere endringer i systemet på. Og ikke hva slags forskjeller som oppstår mellom ulike typer kommuner og fylkeskommuner. Systemet sementerer gammel urettferdighet fordi historiske tall brukes når man oppdaterer analysene. På den måten får vi bare kompensere tilsvarende det vi har råd til å bruke fær, og hva det i virkeligheten koster å gi et, og ikke hva det i virkeligheten koster å gi et likeverdig tjenestetilbud. Svenskene har et annet system som på en måte fanger opp når det skjer endringer i kostnaden på ulike områder, og har et krone- eller ørebasert system. Noen faktorer, kostnadsfaktorer som skal være i systemet er ikke med. Eksempelvis det på kulturminnevern som er lovpålagt. Nord-Trøndelag med 130 000 innbyggere har like mange kulturvernobjekter som Hordaland med 480 000 innbyggere. Når den betales nesten likt per innbygger, og ikke per objekt, får Hordaland tre ganger så mye for samme oppdraget. Og det er sånn på flere områder. Eksempelvis tannhelsetjenesten. Vi vet at kostnadsforskjellen innenfor vårt eget fylke varierer opp til 100% når det gjelder å gi samme tilbud til ulike deler av fylket. I landets mest spredtbygde fylke er dagens inntektssystem en utfordring. Den største utfordringen er de store, historiske, baserte samferdselspengene som nå er lagt inn i inntektssystemet, og som ikke blir endret eller tilpasset noen kostnadsnøkler før i 2014. Og da når så store beløp skal fordeles rettferdig i matematiske modeller, blir det et avgjørende regnestykke for vår fylkeskommunes fremtidig samlet økonomi. Det er så store beløp som vi ikke vet hvordan de blir landet enda. Vi er derfor lurt i og kjør stramt på drifta innenfor samferdsel frem til det hen er avklart. Nord-Trøndelag fylkeskommune har vært i en meget krevende situasjon med dagens inntektssystem om vi ikke har hatt NTE. Vi er det mest brettbygde fylket i hele landet. Og når avstandsutlempa da er lite vektlagt, så har den noen utfordringer. Fylkesrådet vil prioritere arbeidet med nytt inntektssystem fremover. Det samarbeidet vi rigget med om inntektssystemet med våre andre i LU, gi oss noen klare fortrinn. Og vi må ha særlig oppmerksomhet rettet mot spørsmålet om Nord-Norge-vilkår for Namdalen på fylkesnivå, på samme måte som primærkommunene i Namdalen fikk det. Utfordringene kan sjås ut til å være uoverstigelige for distriktene. Det er svært bekymringsfullt at snart halvparten av innbyggerne i mange distriktskommuner er over 60 år, og barnetallet går ned. Det er grunn til å stille spørsmål også om er distriktene i ferd med å mest grepe om både dagsorden og premissene for debatten om sin egen fremtid. Landsdekkende medier holder seg med innspill fra de dominerende kompetansemiljøene i de store byene. Nasjonale kompetansemiljøer, enten det har skole i et eksempel og helse i et annet eksempel, slett tvert over på kommunesammenslåen som den eneste løsningen når det snakkes om utfordringer i distriktene, og som svarer på løst fremtidig kompetansebehov. Jeg er ikke motstander av kommunesammenslåing, og at temaet tilhører debatten om fremtidige tjenestestrukturer, men det løser ikke den uheldige alderssammensetningen i distrikten, eller lave barnetall for den del. Eksempelvis så legger Namsskogan kommune i seg selv bedre ikke alderssammensetningen, snarere tvert imot. Og det blir ikke lettere å skaffe arbeidskraft til omsorgsoppgavene i Namsskogan av den grunn.
De kan se det med lavt barnetall i skolene. Slås namskogene sammen med grong, øker ikke barnetallet i namskogene. Snarere tvert imot det også. Og rekruttering til gjenværende oppgaver blir garantert vær. For den gjenværende befolkning vil det utvilsomt oppfattes negativt. Denne vil være gjennomgående problemstillinger om en går fra den ene distriktskommunen til den andre. Jeg har rest rundt og snakket med alle kommunene i Nord-Trøndelag og har litt samme utfordringer på den området. Så det er åpenbart at kommunesammenslåing kan være svaret i tilfeller som Mosvik og Inderøy. Men skal sånne kommunesammenslåinger bli vellykka, er det viktig med tilstrekkelige økonomiske virkemidler. Evaluering av tidligere sammenslåinger og kommunesammenslåinger i Danmark viser at den økonomiske gevinsten den uteblir. Så lang tid har blitt dyrere i de fleste tilfeller. Derfor så kan jeg stille spørsmål om de økonomiske ordningene er gode nok med sammenslåing. Å beholde småkommunetilskuddet i 10 år er virksomt, men kanskje ikke nok. Og vilkårene i starten burde utvilsomt vært likere dersom en ønsker flere sammenslåinger. Det har jeg inntrykk av at staten er opptatt av. Her kan en jo på en måte gjøre seg noen refleksjoner hvis en ser hva som er utfordringen for fellesfjesløsningene. Det blir ikke alldeles som en har trodd når det gjelder det økonomiske. Et annet eksempel på tonesetting i debatten er når VG publiserer byråkratibarometret. Det er ingen overraskelse at de store kommunene bruker langt mindre penger på sentraladministrasjon enn de små, målt per innbygger. VG omtaler henne som mer eller mindre byråkratiske kommuner. De slo opp at Rørvik kommune omtales som land, og har vært omtalt som landets mest byråkratiske kommune. Naturligvis kommer de aller minste kommunene i landet dårligst ut, men når de kaller dem for byråkratiske, da kjenner jeg ikke meg igjen lenger. Med min begrepsforståelse av mest byråkratisk, så vil jeg ikke ha pekt på Rørvik fylkesordfører. Vi må innrømme at distriktene ikke dominerer med sitt syn i riksdekkende media. Men vi har mange gode regionaviser rundt om i landet som kan gjøre seg gjeldende når det nasjonale, i det nasjonale mediebildet. Deriblant våre to, Thea og Anna, når provokasjonene fra Oslo-gryta blir stor nok. Det er lenge mellom det oppstår så mye støy utover i landet som da SSB i sommer fokusert på sine tall over hvor verdiskapingen foregår i en landet. Det gleder meg stort at industriledere og fagforeningsledere i en rekke industrimiljø sto frem og slo fast med harde fakta hva som er den grunnleggende verdiskapingen i vår rikdom. Forsker Roald Sand på TFO var den som traff spikeren best den dagen det hendte brautløs. Han kommenterte på en måte: distriktene driver verdiskaping, byene driver verdikapring. Og han hiså rett. Og jeg vil legge til, begge rollene er like viktige. Og her er det et avhengighetsforhold mellom by og land, om vi skal lykkes fremover. Distriktenes premisser på veien fremover kommer til å bli tung. Og det er viktig at vi når fremover for de internasjonale, eller de nasjonale institusjonene, om vi skal lykkes med de nasjonale målene. Det er derfor rett å dra i gang den store dugnaden oppvekstkommisjon i dugnadsåret 2010, sånn som ungdommene utrop på ungdomskonferansen i fjor. Likeens at KS i Nord-Trøndelag legger i forkant i prosessen rundt samhandlingsreformen. Forslaget til ny folkehelselov som fylkestinget har uttalt seg, skal uttale seg om på den tinget, bringer nå fylkeskommunen i en tydeligere ansvarsrolle i forhold til samhandlingsreformen. Det er helt i tråd med det som det her fylkestinget har sagt tidligere. Derfor blir det nå rett for fylkeskommunen, i tillegg til det å løfte oss opp når det gjelder oppfølging av oppvekstkommisjonen, og gå sterkere inn i samhandlingsreformen fremover. På to viktige tjenesteområder har vi nå klart å bringe oss i en posisjon som gir oss en mulighet fremover til å prege den nasjonale debatten og de politiske løsningene. Fylkesråd Anne-Marit Mevasvik er allerede videre hos statsråd Kristin Halvorsen og presentert oppvekstkommisjons arbeid, og KS i Nord-Trøndelag sin offensivitet i forhold til samhandlingsreformen har vi ikke lagt merke til i Oslo. Oljen tar snart slutt, det får vi stadig høre og bli minnet om, og gassprisene går samtidig ned. Det er åpenbart at det blir et inntektsbortfall og bortfall av arbeidsplasser over tid. Eksportinntektene må erstattes på lengre sikt. Råvareproduksjon på fleste områder og industriell foredling må bli det som skal kunne fylle eksportgapet. Olje og gass står i dag for tilnærmet halvparten av eksporten.
Ellers er det skog, fisk og industrimineraler i varierende foredlet grad, og industrien som utgjør tyngden i eksportinntektene våre. Eksport av tjenester er den tredje hovedindelingen på eksportskalaen. Der finner en frakttjenester, reisetjenester, tjenester i oljebransjen og finans- og forretningstjenester. Finans- og forretningstjenester utgjør bare 7% av eksporten. Det er lett å se at råvareproduksjon og industrien er det vi egentlig lever av her i landet. Og det stemmer bra med det 100-årsjubilanten NTNU og 60-årsjubilanten SINTEF er så tydelig på, at kunnskapsmiljøene må være tettest mulig på industriarenaen og, på råvareutviklingen. Og det er det som gir resultat, både for kunnskapsmiljøene og for verdiskapningen av landet. Ifølge en undersøkelse utført ved Linden Universitetet i Nederland, er det kun 3 universitet i verden som er bedre enn NTNU til å koble forskning og næringsliv og skape innovasjon. Kanskje er det et utslag av det at vi har vært gjennom en sånn utvikling at interessen for programmene i det regionale forskningsfondet er så overveldende i Midt-Norge. Det er flere søkere til fondet i Midt-Norge enn det er til sammen i de alle andre. Og det er 5 av dem i Norge. Vi lykkes stadig bedre med å bringe kunnskap og næringsliv sammen til økt verdiskaping. Og mange nye initiativ er på gang i samme retning. Der fylkeskommunen er med, og vårt eget e-verk er aktivt med i mange av dem. Vindklinga på Værdalsøla og biogassifisering på Fyrbøytangen er jo 2 gode eksempel. Forvaltning av naturressurser vil kreve fagkompetanse i langt større omfang enn i dag, og den må finnes i større grad i distriktene. Mye av den fagkompetansen som finnes i direktoratene og sentrale kontorer burde flyttes ut dit forvaltningsoppgavene må løses. Det er flere ting som peker i distriktenes retning. Verdens matvaresituasjon og økt etterspørsel etter trefiber og bioenergi er de mest nærliggende. Økonomien i landbruket og miljøutfordringene i fiskeoppdrettsnæringen er nødt til å få sin løsning i det perspektivet. Så på samme måte som rovdyrkonflikten må løses for å berge beitenæringen og reindrifta. Økte mineralpriser bringer inn et nytt element i distriktenes verdiskapingsgrunnlag. EU setter i gang en offensiv, driver av det faktum at bruken av mineraler globalt øker, og at EU selv produserer bare 15% av sitt eget forbruk. Utviklingen innenfor miljøteknologien fører jo til økt konkurranse om spesialmetaller, som igjen gir økt lønnsomhet og økt foredlingsverdi. Kobberprisene har aldri vært så høy som de er nå. Næringsminister Trond Giske har skjønt den igjen, og foreslår i statsbudsjettet å øke overføringene med 25 millioner til Norges geologiske undersøkelse, og han vil ferdig opp i kommende budsjettet selv. I Nord-Trøndelag har vi en rik historie på utvinning og foredling av både mineraler og bergarter, og vi har fortsatt et betydelig miljø. Mineralindustrien i Nord-Trøndelag sysselsetter ca. 150 personer og har en omsetning på 220 millioner i førstehåndsverdi. Landsdelsutvalget for Nord-Norge og Nord-Trøndelag inn og sett saken på dagsorden, og i siste møte nå i Lakselv fikk vi en presentasjon og orientering fra NGU om strategien og planene for oppdatering av eksisterende data og en offensiv på nye runder med undersøkelser og kartlegging. I Nord-Trøndelag er vi så heldige at det er gjort mye kartleggingsarbeid gjennom mange år. Norges geologiske undersøkelse og Nord-Trøndelag fylkeskommune gjennomførte i perioden 86-96 et stort regionalt geologisk kartleggingsprogram. Hovedmålet var å få kartlagt berggrunn, løsmasser, geofysiske og geokjemiske egenskaper. Det materialet gir nå et godt grunnlag på søken etter mineralske ressurser. Dagens bergverksdrift i Nord-Trøndelag preges av uttak av industrimineraler, kalk og uttak av egnede bergarter til pukk og uttak av skifer og byggestein osv. I Namdalen er 3 nye prosjekt som er kommet relativt langt. Kongsmoen kalk, mulig oppstart av adkomsttunnel og utskippingsanlegg i løpet av kommende år hvis finansieringen kommer på plass. Applytten på Namskogan, nye interesser i kommunen på eiersiden og ordfører Kari Rysmarsk ser noe løsere på det når jeg snakket med sist. Rauvfjellet Snåsa, der er det magnesitt, talk, kleber og kvarts. En gjenstår i avklaring i forhold til nasjonalparken. Alle en prosjektene hver for seg gir et råstoffgrunnlag som tilser mer enn 50 års drift. Ingen av de forekomstene inneholder elementer som vil gi skadelige forurensninger knyttet til drifta. Ifølge planene som er kjent vil drifta av de forekomstene kunne skje underjordisk, det vil si i gruva.
Mye av de høye metallprisene, med de høye metallprisene, er det igjen interesse for å se på de gamle gruvefeltene som Grongfeltet, Malså og Meråkerfeltet. Fra faglig hold pekes det på at Norge har store ressurser, men det mangler egnet finansiering for å bringe fram funn som kan betegnes for, som forekomst som kan settes i drift. Vi trenger et rettet virkemiddel. De som vi har fær er bort. Det gamle industridepartementet har en ordning som støtter prospektering, primært til å støtte for de første borehullene for å dokumentere om det var mulig med at de nye forekomstene var drivverdige. Hvis den har kunnet fått brukt skattefunn igjen og støtte til prosjekt, prospektering, så ville den kanskje ha kommet langt med tanke på å stimulere til leting. Alt skulle tilsi at vi nå har minst like stort trykk på å lete etter mineraler som det trykket vi har på å lete etter olje og gass på sokkelen. Vi er nødt i enda større grad å samle kreftene om en felles forståelse og synliggjøring av de naturressursene distriktene rår over, og de kvalitetene vi har og de mulighetene som er for å forbedre verdiskapingskjeden. Den debatten må distriktene lede an i. Kompetansearbeidsplasser er så opplagt svaret for distriktene som det er i byene. Og det er helt avgjørende om vi skal skaffe oss noe soligere ben å stå på etter at oljen går ned. Dagens kommunestruktur kan jo da faktisk vise seg å være et fortrinn om vi skal lykkes med å drive fram en langt større satsing på mineraler og naturressurser som viktigste verdiskaping for både by og land. Kommunestrukturen sikrer et engasjement umiddelbart når det er noen som fersker bort i et eller annet som kan gi noe verdiskaping. Fylkeskommunen gir et generelt ansvar for å legge til rette for en ønsket utvikling i fylket. Den regionale utviklingen er en av fylkeskommunens hovedoppgaver. Det er et ansvar vi gjerne tar, og engasjement både hos oss selv og hos våre partnere er stor for det nå. Engasjementet er naturlig nok spesielt stort når det gjelder de økonomiske virkemidlene vi disponerer. Jeg ønsker meg samme og sterke engasjement mot den regionale planleggingen vi skal i gang med. Det er en oppgave som er så viktig at Stortinget har gjort det til et lovpålagt ansvar for fylkeskommunene nå. Utfordringen nå er å utnytte en verktøy som regional planlegging etter plan- og bygningsloven. Hvordan vi skal komme gjennom og involvere i prosessen og legge til rette for løsninger og noen til overordnet og kommuneoverskridende arealutfordringer blir noe av det viktigste. Hvordan bruker vi planverktøyet for å sikre og videreføre det sterke engasjementet knyttet til oppvekst i Nord-Trøndelag, så at det blir et hovedperspektiv for alle som arbeider med utvikling av dette fylket. Gjennom partnerskapet skal også folkehelseområdet i lys av ny folkehelselov løftes og bli et felles anliggende og et felles fokus for et samlet nordtrøndersk miljø. Hvordan håndterer vi kompetanseutfordringen i et distrikt når vi tar innover oss at det er kompetansearbeidsplasser som vil være grunnleggende for morgendagens bosetting? Hvordan skal vi sammen bidra til en ønsket næringsutvikling i dette fylket? Det er sånne spørsmål den forestående prosessen skal handle om. Jeg tror det nordtrønderske samfunnet er interessert i å være med på å forme sin egen fremtid. Oppsummert, fylkesordfører, for oss i Nord-Trøndelag vil naturressursene fortsatt være den viktigste kilden til verdiskaping. Kobling mellom det grunnlaget og kompetanse fra FoU-miljøene gir grunnlag for fremtidig vekst. Det er fortsatt potensialet for økning av verdiskapene innen oppdrettssektoren, og det må vi utnytte. Forholdene til villaks, tradisjonelt fiske, friluftsinteresse med ville er imidlertid krevende, det ser vi jo daglig. Behovet for å avveie forskjellige interesser i et helhetsperspektiv blir dermed ekstra tydelig. Økt verdiskaping gjennom økt videreforedling er ikke på samme måten konfliktfyll. Det er enklere å komme videre den veien for å øke verdien og få økt verdiskaping. Helhetlig avveien kreves også i forhold til energiområdet. Aktuelt nå er jo de mange planene om vindkraftutbygging både langs kysten, men også etter hvert ser vi at de kommer i innlandet. Det samme kravet til helhetlig avveien gjelder også utnyttelsen av det potensialet som ligger i skogene våre. I helhetlig avveininga må det til slutt settes noen ting framfor noe annet. Videre utvikling av fylkets næringsliv og tilrettelegging for bosetting krever at vi gjør noen valg, gjør noen verdivalg. Det er ikke således dessverre at alle interessene alltid kan forenes. Takk. Takk for det. Da er det sånn at debatten til
til fylkesrådets tale starter i morgen tidlig. Vi hever nå tinget for en pause fram til klokka 10, og så er det spørretimen som påstartes da, og ledes av fylkesvaraordfører Åse Marie Hagen. Tinget heves, og vi møter opp klokka 10 igjen.
Hallo, hallo! Da starter vi! Det er vel et par stykker du ikke ser? Det er noen jeg mangler. Mangler noen. Jeg regner med en Per-Odd på en måte. Ser du helt på hendene der nå? Ja, så vidt. Da ber representantene om å finne plassene sine. Det finnes ikke unnskyldning, faktisk ikke. Er man for sen, så er man for sen. Men jeg kan derimot være veldig sen. Det er lov. Av elevene, jeg er ofte noen minutter for sen. Nei, men vi kan bytte. Nei. Da ber representantene om å finne plassene sine, så vi kan starte spørretimen. Da satte vi spørretimen. Representantene er jo, har jo gammel god erfaring med å delta i den her. Det er svarer som står der og spørrer som står der. Og jeg håper at dere tegner dere når det gis anledning til det, dem som ønsker hovedspørsmål. Gjør oppmerksom på at det kan være krevende for møteleder og for representantene i forhold til at man ser på saklista. I og med at man skal tenke over det i forhold til når man stiller spørsmål. Så det tror jeg vi må prøve å ta litt i lag. Men man vet jo saklista og kjenner jo saken som representanter i salen. Vær så god, da gir jeg ordet fritt. Adrian, nei, Endre Skjerve, vær så god. Jeg måtte skrive. Da har jeg Steinar Aspli, Endre Skjerve, Adrian Valborg og Trude Holm. Andre har tegnet seg. Arnfinn Monsen blir skrevet inn. Da er det Steinar Aspli, vær så god. Fylkesråd, jeg har et spørsmål til fylkesråden for utdanning. Og det dreier seg om rekruttering av lærere. Vi har også fått noen oppslag om at man fra i Sør-Trøndelag er bekymret og registrert at det er stor mangel på faglærere. Så lurer vi på hvordan ser den situasjonen i Nord-Trøndelag. Det er jo et veldig viktig tema. Vi vet at særlig innenfor, når det her kommer opp, særlig at det er faglærere det er mangel på. For at når halvparten av årskullene fra ungdomsskolen velger yrkesfag, og det her det største frafallet, så er det viktig at man også har god kompetanse innenfor det her fagområdet. Og derfor så
lurer litt på, hvordan er en opplevemanns situasjon, og er det noen strategi i forhold til det å sikre seg tilstrekkelig fagkompetanse for fagskolene i fremtiden? Ja, takk. Fylkesråd Anne-Marit Mevasvik, vær så god. Fylkesordfører, takk for spørsmålet. Nå er det jo sånn at rekruttering av lærere er kjempeviktig. Vi vet at gjennomsnittsalderen på lærere i Nord-Trøndelag, også i den videregående skole, er rimelig høy. Så det her er jo en bekymring som vi har, og en problemstilling som vi har langt frem i panna. Men nå er det sånn at per i dag så har ikke jeg fått noen signaler om at det er en spesiell utfordring i den videregående skolen, og heller ikke fagskolen, det med å rekruttere fagfolk. Ønsker Aspel et oppfølgingsspørsmål? Nei, bare kommenter, og det vil si at det er betryggende. Vest er slik for øyeblikket, men jeg synes jo det er viktig å måtte oppfordre fylkesrådet til å ha et fokus på det, i og med at det er jo et langsiktig løp, og noen kjenner til alderssammensetningen blant lærere. Takk. Da er det avsluttet, og det er Endre Skjerve. Vær så god. Deretter Adrian Valborg. Fylkesordfører, jeg har spørsmål til fylkesordførerne. I dag så er det kommet til møte, og torsdagen er det fylkestingsbehandling av de samme sakene. Hva er det viktigste saken vi behandler? Jo, det er budsjettet. Ikke er da viktig for fylkestinget og for fylkesordføreren å sørge for en god budsjettprosess, sånn at fylkestinget er settes i stand til å ha en forsvarlig behandling. Oslo kommune, for eksempel, som har parlamentarisme, de legger rådet fram sitt budsjettforslag i september, med da en tilleggsproposisjon etter at statsbudsjettet er lagt fram for eventuelle endringer. Det sikrer en veldig god involvering av kommunestyret eller bystyret i Oslo. Og vi har jo vært på studietur, forretningsutvalget, gruppelederne og kommittelederne til Oslo for å se litt på hvordan de driver sin parlamentarisme. Og da blir spørsmålet mitt, fylkesordfører, hvorfor og hvordan kan man fra fylkesordførerens side, som er da våres talsmann og skal være våres beskytter i denne sammenhengen, hvordan kan man akseptere at vi ikke får fremlagt budsjettet før en og halv uke før fylkestinget skal behandle saken? Det var en pressekonferanse for 13 dager siden, men etter pressekonferansen så ble det utsendt i post. Det betyr at for min del og for veldig mange sin del så har vi da hatt knapt en halv uke på budsjettet. Og det er nesten en umulighet med alle de sakene som skal behandles i fylkestinget å få en ordentlig budsjettprosess. Og jeg lurer på om fylkesordføreren synes det er komfortabelt å sitte og lede denne forsamlingen med tanke på den korte tida som vi har hatt på budsjettet. Fylkesordfører Gunnar Viken, vær så god. Ja, fylkesordfører. Altså, fylkesordføreren ene og alene har ikke noe mer makt enn det fylkestinget har tillagt. Men jeg hører innspillet fra representanten Skjervø, og jeg må vel bare da si at det tar jeg med meg. Det har vært nevnt litt før også fra Fremskrittspartiet der, og vi har drøftet litt i forretningsutvalget, men vi har ikke kommet noe lenger enn det vi i dag. Jeg minner om at kanskje hver både kommune og fylke kan ha sin modell. Vi har jo det her med at vi legger frem en økonomianalyse i juni, som gjør jo at vi får litt innspill. Men det er ikke noe problem. Rådet vil nok være åpen, vil jeg tro, for det fylkestinget bestemmer. Men det må da til hver tid være enighet, og jeg synes det passer godt nå i forbindelse med en vitaliseringsprosjekt der vi besøkte Oslo, som ble sagt her. Vi har også planer nå om å besøke Bergen, også forretningsutvalget, for å se på hvordan den klarer å vitalisere politikken mest mulig, både i kommittéer, men ikke minst også i fylkestinget. Så jeg har ikke noe sånn ond følelse for det i dag, men jeg hører hva som blir sagt, og er veldig opptatt av at vi kan gjøre ting bedre.
Det i målsetting, så tar de spørsmålene med meg inn i forretningsutvalget, og så ser vi hva vi kan gjøre, og så at vi da kan ha en samtale med rådet hvordan vi kan gjøre det her i ettertid. For det er jo litt med arbeidsprosessene innad i rådet, og for å ha noe som er handfast å levere. Ja, takk. Ønsker Skjerve et oppfølgingsspørsmål? Ja, fylkesordfører, jeg registrerer at det blir sagt at man tror at fylkesrådet vil kunne akseptere noe annet. Og det synes jeg preger hele holdningen til sittende regime. At det er fylkesrådet som bestemmer og gir diktat nedover til fylkestinget. Og fylkesordføreren er ikke i stand til å gjøre noen store grep for å forsvare fylkestinget i det her sammenhengen. Og jeg vil jo minne fylkesordføreren på hva fylkestingsmedlem... Samme fylkestingsmedlem, men da i en annen rolle som opposisjonspolitiker i forrige periode, var veldig misfornøyd med at vi kun har 3 uker og var med sammen med undertegnede og fremmet flere forslag om å legge til rette for en annen type behandling av budsjettet som ville sikre fylkestinget litt lengre tid. Når man da får muligheten til faktisk styre fylkestinget gjennom det å være fylkesordfører, så synes man det er helt greit med 1,5 uke, og det forundrer meg veldig fylkesordfører. Viken? Ja, fylkesordfører. Jeg er jo bare vise til det fylkestinget har sagt, og fylkesordføren har ikke noe mer makt enn fylkestinget. Men fylkesordføren legger til rette for en debatt på den området i forretningsutvalget, og der er det flere ting som vi kan endre på. Så jeg lett meg ikke bli provosert egentlig til den dramatiske beskrivelsen, men jeg tror det er veldig, veldig viktig at fylkestinget er tydelig, og ikke da bare med en representant eller et parti. Det må være et flertall som vil gjøre. Men jeg forstår problemstillingen, og jeg skal bidra så sterkt jeg kan nå på det nye året for å sette søkelyset på hvordan vi kan endre rutinene på det området. Ja, da er det avsluttet. Da er Adrian Valborg neste hovedspørrer. Vær så god. Takk, fylkesordfører. Spørsmålet mitt går til råden for miljø, og da også til råden med ansvar for folkehelse, slik jeg har forstått det, men ikke S. Sør-Trøndelag fylkeskommune arrangert i samarbeid med Antidoping Norge et stort antidopingseminar nå i september i Trondheim. I løpet av den konferansen så kom det fram en god del interessant informasjon vedrørende doping, altså da ikke narkotika, men doping prestasjonsfremmede stoffer. Undersøkelser gjort ved Ole Wiig viser og tydeliggjør det at bruken av doping blant elever og studenter i Nord-Trøndelag ligger, det er naturlig å anta at bruken ligger på et landssnitte. I tillegg så har man fra politiets side fått en del informasjon om den siste tids operasjonen av vedrørende doping, hvor man har hatt en operasjon Gullfugl, som er rullet opp i landet med 5 hovedutsalgssteder, estimert omsetning på 180 millioner, der ett av hovedutsalgsstedene ligger i Nord-Trøndelag. Dagens dop produseres ikke i utlandet. Dagens dop produseres i Norge, og analyser av de stoffene og det dopet som er beslaglagt viser at man finner spor av grus, maling og white sprit, blant annet for at dette produseres i dårlige lokaler. Det er ikke den gruppa som man tidligere har trodd benytte doping som gjør det. Det er ikke den gruppa med sunn idrettsungdom, men det er den allerede marginaliserte gruppa av ungdom som kanskje befinner seg på skråplanet, som da veldig ofte tyr til slik bruk. Det kommer også fram at hvis man først har begynt å bruke doping, så er faren for at bruken skal eskalere videre til narkotika og så videre, mye større. Etterspørselen og behovet for penger til å finansiere bruk vil også være til stede. Derav er også den gruppa veldig ofte involvert i kriminalitet. Antidoping Norge, som var medarrangør på denne konferansen, stiller seg positivt til slike konferanser. Dette er konferanser for å øke kompetansen om doping. Ikke blant ungdommene, men blant alle grupper som jobber opp mot ungdommer. Altså lærere, idrettsledere, trenere og så videre. Spørsmålet mitt blir da til råden om man også i Nord-Trøndelag vil ta bruk av dop på alvor og sette seg i førersetet i samarbeid med Antidoping Norge for å gjennomføre slike eventuelle konferanser eller opplærings,
seminar. Takk. Fylkesråd Johannes Sandstad. Ja, fylkesordfører. Aller først, takk for et viktig tema som blir reist i spørretimen. Jeg tror ikke det noen politisk uenighet om betydningen av å ha fokus på det som spørreren hen tar opp. Når du helt konkret spør om vi vil sette oss i førersetet i lag med antidoping Norge, så er det en type spørsmål som jeg ikke kan gi konkret svar på her og nå. Men at vi ønsker å ha fokus på problemområdet, det kan jeg bekrefte. Det er jo også sånn at Anne-Marit Mevasvik, som fylkesråd for utdanning, har gitt et skriftlig svar på henne for ikke veldig lenge siden, og hvor hun har understreket det samme, at problematikken er viktig. Vi kommer jo også delvis inn på henne i forbindelse med folkehelseplanen, som kommer til fylkestinget på nyåret, og også i forhold til en annen sak som vi jobber med, nemlig en tiltaksplan når det gjelder rusforebyggende tiltak rent generelt. Jeg ser at henne med dop er en spesiell side som vi trenger å ha forsterket fokus på i fremtiden. Noe mer konkret i forhold til spørsmålet klarer jeg ikke å være opp her i dag. Valborg ønsker et oppfølgingsspørsmål. Takk for svaret. Da er neste hovedspørrer Trude Holm. Vær så god. Ja, ordfører. Mitt spørsmål går til Fylkesråden for samferdsel. Og spørsmålet gjelder endring i ansvarsforholdet rundt drift og vedlikehold av veien mellom riksgrensa ved Kveli og riksgrensa ved Østnes. Det var viktig å få til den veien her, sånn at beboerne i Tunnsjøen og Kvelia skulle komme seg til nordlig sentrum. Ettersom det er fjell på strekninga på norsk side, ble veien bygd delvis i Sverige, fordi topografien lå bedre til rette her. Saken var da opp på høyeste hold i Stortinget, og veitraséen ble godkjent. I 1950 ble det gjort en avtale om at Norge skulle bekoste sommer- og vintervedlikeholdet av veiene, også på svensk side. Men i 1992 så ble det avtalt at svenskene skulle ta sommervedlikeholdet, og Norge vintervedlikeholdet. Men nå ser vi, i forbindelse med at Statens vegvesen har jobbet fram grunnlag til ny driftskontrakt, så foreslås det at Sverige skal overta vintervedlikeholdet også. De som trafikerer veien er fleste nordmenn, og de er bekymret for at framkommeligheten blir dårligere når Sverige overtar det vedlikeholdet. Synes fylkesråden det er greit at denne avtaleendringen foregår uten politisk behandling i en sak som i sin tid ble avgjort i Stortinget? Fylkesråd Tor Erik Jensen. Fylkesordfører, jeg ble kanskje litt overrasket over spørsmålsformuleringen på det. Så det er jo noe jeg må eventuelt sjekke ut nærmere med Statens vegvesen i forhold til den avtalen som vi snakker om. Jeg har jo vel oppfattet det noe annerledes. Jeg var jo selv på befaring på den veistrekningen der midt i vårløsninga i år, sammen med også komiteleder Sara Kveli. Og fikk jo da blitt orientert av formannskapet om de utfordringene de hadde i forhold til den svensk biten, altså den veien, de 8 kilometerne på svensk side som ikke er asfaltert. Og det vi har jobbet for, det er jo nettopp å få til en avtale som sikrer at den veien gjerne helst blir asfaltert, og at man avklarer ansvarsforhold på både sommervedlikehold og vintervedlikehold. Akkurat det som representanten Holm kom med nå, det er i hvert fall ukjent for meg om at det er noen som jobber for at det skal bli ansvarsfraskrivelse fra norsk side. Det er vel heller tvertom, vil jeg tro. Ønsker jeg Holm et oppfølgingsspørsmål? Ja, det kan jeg ta. Jeg kan i hvert fall oppfatte sånn som jeg legger frem. Og hvis det nå er således, håper jeg nå virkelig at fylkesråden tar fatt i denne saken og undersøken og samler de berørte partene sånn at den får ordnet opp i det, for det er en reell bekymring i Lierne for dette her.
Men det kunne jo være interessant å høre hva fylkesråden syns da om en ser urimeligheten i det. Først får vi lov til å bygge en vei på svensk side, som stort sett nordmenn bruker. Så etter 50 år så ber vi svenskene overta vedlikeholdet av veien, som fortsatt stort sett brukes av nordmenn. Fylkesordfører, jeg hører representanten Holm si det. Det er vel det motsatte som er tilfellet når da fylkesråden blir engasjert i saken i et møte med ordføreren og formannskapet, som da belyste problemstillingen nå i vår. Så var jo det jeg tok da opp med Statens vegvesen, sjekke ut de avtalene som gjelder på norsk side og svensk side. Og i dag så var det i hvert fall slik at når det gjelder vintervedlikehold, så var det naturlig at det var på svensk side som da kjører på den største delen av strekket der, og kjører da innom Norge og tar en del på norsk side også når det gjelder brøyting. Men jeg hører bekymringer. Det er i hvert fall helt nytt for meg at kommunen nå har signalisert bekymring når vi egentlig har den dialogen vi har med kommunen på saken. Men jeg lover at jeg skal sjekke ut og eventuelt komme tilbake med et mer presist svar hvis det er noe i det som representanten Holm antyder nå. Men det er ukjent for meg. Da er det avsluttet. Da er det en Arnfinn Monsen som er neste hovedspørrer. Fylkesordfører, det er til fylkesråden for kultur. SV har ambisjoner om at ordningen med kulturkort skal fortsette i en eller annen form, og vi vil komme tilbake til det senere i tinget. Men tenk skal spørre, fordi vi er kjent med at det i går skulle være en evaluering til ordningen med plenty, og spørsmålet til fylkesråden er om hvilke konklusjoner som ble trekt under den evalueringen. Fylkesråd Anniken Kjær Haraldsen, vær så god. Fylkesordfører, nå er det sånn at jeg ikke var til stede på det evalueringsmøtet. Det var et administrativt møte i samarbeid med Steinkjer kommune. Så jeg kjenner ikke til resultatene. Altså, det var ikke en ferdig evaluering, men man skulle begynne på evalueringen i går på det møtet som var i går. Så jeg skal sjekke det opp og så sende en e-post med den evalueringen når den er klar. Monsen? Kan du si noen ting om planer videre? Da, for at det som vi kommer frem så langt, det er at Plenty har ikke vært så vellykket, og hva er planen for å få til en ordning som blir mer vellykket enn det som har vært hittil? Haraldsen? Ja, fylkesordfører. Det er nettopp, planene videre blir nettopp basert på erfaringene som Steinkjer kommune har i sitt prosjekt, fordi de gjorde ting litt annerledes i en sånn prøveperiode. Så det er erfaringene fra Steinkjer kommune og dialogen med dem at vi finner ut hvilke løsninger vi kan gå på videre. Så jeg har ikke mulighet til å gi noen informasjon om det nå, for det kjenner jeg ikke. Men jeg skal undersøke det og eventuelt komme tilbake til komiteen med det da. Takk for svaret. Ja, da er spørretimen avsluttet. Vi går videre i forhandlingene. Vær så god. Det er kanskje vårt punkt. Ja, som vi sa tidligere, så fortsetter vi da med interpellasjoner. Vi skal ha utdeling av kulturprisen klokka 11, og vi må ha litt rom for å omøvle litt før den tid. De to første interpellasjonene som vi ønsket å behandle samtidig, men fremført og svare hver for seg, men debatt samlet, blir det for lite tid etter mye sin vurdering å starte på nå. Men det vi kan gjøre, det er at vi fortsetter videre på dem som står for tur. Og da er det interpellasjon nummer 1020 fra Joar Olav Grøtting, som heter Inngrepsfri naturområde Norge i noen. Er du beredt til å ta den, så er ordet ditt. Vær så god. Fylkesordfører, ja, da er jeg alltid beredt, og jeg har jo selv fremmet, og så klarer jeg at fylkestinget kommer til å komme i dag, eller i uka her, så det skal gå bra. Saken gjelder jo innom området,
og det et begrep som veldig mange har blitt veldig glad i, og som en del benytter for det er verdt, for å hindre inngrep i uberørt norsk natur. En god del andre er imidlertid av denne oppfatningen at dette begrepet ikke er et verktøy, men et begrep, et redskap for å hindre aktivitet der en ikke har lovfestet hjemler for å hindre en aktivitet i dag. INON-områder er områder som ligger mer enn en kilometer i luftlinje fra tyngre tekniske inngrep, som for eksempel kraftlinjer, veier og vassdragsreguleringer. Og kort sagt så er det et matematisk begrep som i hovedsak forholder seg til et tallbegrep og ikke legger vesentlig vekt på verneverdien i området, tidligere bruk, heller ikke nåværende bruk for en del bruksområder. Det er kun en avstandsberegning. Siden midten av 90-tallet så har det vært nasjonal arealpolitikk å planlegge på en måte som tar hensyn til at vi har de her såkalte inngrepsfrie naturområdene, og at de i størst mulig grad skal bevares for fremtiden. Og begrepet INON har også vært benyttet i både stortingsmeldinger og norske offentlige utredninger som om det var et lovfestet, vedtatt lovverk. Og det er vel liten uenighet at det er viktig å vareta norsk natur, og også for fremtiden, og det er det nasjonale myndighetene har utarbeidet både lovverk, de har iverksatt verneprosesser med grunnlag i nasjonale myndigheters vedtak, en har gjennomført frivillig vern, og en har på grunnlag av enkelte områders egenverdi ut fra grundige undersøkelser foretatt landskapsvern og biotopvern. Og felles for de aller fleste av disse vernegrepene, det er at de er tufta på norsk lovgivning, internasjonale avtaler og prosesser opp mot eier- og forvaltningsinteressene som blir berørt. Slik prosesser ligger i veldig liten grad bak bruken av begrepet INON. Her tar man i bruk målestokken og kartet og slår ut fra det at områdene er vernet. Uten en god, grundig prosess eller gjennomgående verdivurdering, hverken fra nasjonale verdier, ulempevurderinger, for forvaltere eller grunneier, og sist men ikke minst områdets egenhet og egnethet og verdi som et inngrepsfritt, verdifullt naturområde for fremtidens generasjoner. Man begår et kalkylevern basert på en inngangsverdi, og den er avstanden i meter fra tekniske, tyngre inngrep og fremmer en innsigelse mot eventuelle planer som kommer. Mange av skogsområdene med avvikbar skog mangler i stor grad utbygd infrastruktur og skogsbilveier, og fylkesskogsjefen i Nord-Trøndelag har uttrykt bekymring over at 25% av hogstmoden skog i fylket nå holder på råtten på rot, mens skogsindustrien sårt trenger tømmer. Skognæringen er Trøndelags tredje største næring og den største eksportnæringen i regionen, og dagens INON-praktisering innebærer en betydelig begrensning på næringsutøvelse, som etter hvert vil få store negative næringsmessige og sysselsmessige konsekvenser i fylket. Høyre reiste tidligere i år en sak i Stortinget om INON, der hensikten var å få drøftet og fremme et forslag til hvordan INON bør defineres og hvilken betydning INON skal ha. Og vi ønsker da å stille spørsmål til fylkesråden. Deler fylkesråden oppfatningen av at forvaltningens bruk av INON skaper uakseptable begrensninger for skognæringen og annen næringsutvikling? Vil fylkesråden ta initiativ til kontakt med regjeringen for å få fortgang i en saksframleggelse for Stortinget, slik Stortinget har bedt om? Takk. For det, da er det fylkesråd for miljø, Johannes Sandstad, som svarer. Vær så god. Fylkesordfører, interpellanten gjør godt rede for INON og problematikken omkring selve begrepet. INON berører og opptar oss i Nord-Trøndelag, og det er ikke mer enn 3 år siden sist vi har en interpellasjon innenfor samme tema. Lett meg først som sist se meg enig med interpellanten i at begrepet i særlig grad har påført skognæringen unødvendige belastninger. Som kartteknisk begrep fungerer begrepet godt. Det er godt innarbeid og praktisert likt i hele landet i mer enn 20 år. Det gir derfor en god indikasjon på utvikling over tid. Begrepet er samtidig tatt i bruk av miljøforvaltningen på en måte som gir inntrykk av at det er knyttet konkrete lovbestemmelser til begrepet.
Henne er uheldig og har bidratt til at begrepet har fått en annen status enn det var tiltenkt i utgangspunktet. For skogbruket er det særlig bygging av nødvendige veier som ut fra gjeldende definisjon bidrar til en reduksjon av INON-områder. Henne kommer tydelig fram i forskrift om tilskudd til nærings- og miljøtiltak i skogbruket. Henne heter det, det skal ikke gis tilskudd til bygging av permanente veier som fører til reduksjon av villmarkspregede områder, det vil si områder som ligger mer enn 5 kilometer i horisontal avstand fra eksisterende tekniske inngrep. Henne medfører også begrensninger i buffersonene utenfor de egentlige INON-områdene. Innen generell arealdisponering og arealforvaltning støter en også på tilsvarende utfordringer knyttet til INON. Miljøforvaltningen har gjennom de siste 20 årene utviklet en forvaltningspraksis som vanskeliggjør inngrep også i buffersonene, ja, det er så vidt inne på. Direktoratet for naturforvaltning, DN, skriver at mer enn 1000 kvadratkilometer inngrepsfri natur har gått tapt de siste årene. Henne oppfattes svært dramatisk. En nærmere konkretisering av hvilke arealdisponeringer som har ført til en reduksjon gjør bildet mindre dramatisk, da storparten av en reduksjon er en følge av utbygging av fornybar energi i ulike former. Energisektoren er en viktig næring i Nord-Trøndelag, og økt utnyttelse av ny fornybar energi er et viktig tiltak i sammenheng med klimautfordringene. Fylkestinget har behandlet klima- og energiplan for Nord-Trøndelag og strategier for små vannkraftverk i Nord-Trøndelag tidligere i år. I hen sakene er fremskaffelse av ny fornybar energi vektlagt. Å få til henne fordrer imidlertid tilgang til arealer, og henne er det helt åpenbare målkonflikter i forhold til bruken av INON-begrepet. Ut fra de svakhetene som er nevnt overfor, bør INON brukes som en indikator på lite berørte områder. Både inngrepets art og nøyere kunnskap om lokale forhold, historie og verneverdier må legges til grunn for vurderingen i hvert enkelt inngrep. Næringsutøverne må forholde seg til en rekke juridiske og markedsmessige reguleringer. INON-begrepet har ikke den nødvendige forankringen, hverken juridisk eller politisk, til å kunne pålegge så sterke restriksjoner som det blir gjort i dag. Miljøvernministeren Erik Solheim har lovet å komme til Stortinget med en sak om INON, som også interpellanten var inne på. Det lovte han i brev til Energi- og Miljøkomiteen i forbindelse med behandling av representantforslaget om bruken av INON som naturindikator og dens betydning i arealforvaltningen. Jeg vil bidra til å presse ytterligere på ministeren for å få fortgang i den saken. Takk. Takk for det. Da åpnes det for debatt, og inte er noen som skal ordet, så må vi bare tydelig tegn for det. Interpellanten, jeg har forbedt om ordet, Joar Olav Grøtting, vær så god. Fylkesordfører, det fremmes da et forslag fra interpellanten som han ber fylkestinget å slutte seg til. Men før jeg gjør det, så vil jeg si at det er en annen utfordring også oppimot INON-områder. Normalt sett så vil det være slik at der det er et lovverk som griper inn og hindrer aktivitet, så vil det, selv om det er svært sjelden gis, så vil det i hvert fall være mulighet for grunnleier eller rettighetshaver å søke erstatning oppimot tapt næringsinntekt eller tapt bruk av området. I forbindelse med INON så er det ikke et lovverk, og dermed så heller ikke et vern. Det er et matematisk begrep, og det er også da umiddeliggjør, eller vanskeliggjørs i stor grad mulighet for å få erstatning for at det blir hinder til å bruke området. Det er jo, det er på en måte også, gjør det enda verre egentlig, fordi at den kan på en måte tilegne seg næringsområder fra rettighetshaver, uten at den på en måte trenger å tenke på konsekvensene for samfunnet ettertid. Forslaget til vedtak går på følgende at Fylkestinget i Nord-Trøndelag ber regjeringen snarest å fremme en sak for Stortinget om forholdet mellom skogbruk og inngrepsfrie naturområder, herunder bruk av og kriterier i INON. Dette med bakgrunn blant annet i oppfølgingsprogrammet til melding om kystskogbruket og rapporten Skogsveibygging og hensynet til inngrepsfrie naturområder i Norge. Ved å omdefinere bufferområdene på rundt INON til en mer treffsikker modell kan man løse mange konflikter og legge til rette for uttak av produktiv skog uten skade for miljøet.
Bruk av frivillig vern er bra, men også, og må også videreutvikles. Det må ses på muligheten for bedre erstatningsordninger for å få fortgang i det frivillige vernet. Fylkesrådet vil med dette som utgangspunkt ta kontakt med statsråden for å be om fortgang i saken. Så skal det ikke grunn til å legge skjul på det fylkesordføreren at dette er bra identisk med vedtaket som er gjort i Sør-Trøndelag. Men jeg ser ikke det som en ulempe, heller som en styrke for saken i seg selv. At det i hvert fall er mer en Nord-Trøndelag som er enig, eller Sør-Trøndelag som er enig i at en sånn handling må skje. Takk. Takk for det. Da blir forslaget delt ut. Foreslår at det blir votert på torsdagen, så vi får god tid til å gå inn i det. Da refererer jeg talelista. Det er Steinar Aspli Endre Skjerve som har inntegnet. Aspli, vær så god. Ja, fylkesordfører, jeg synes både interpellanten og fylkesråden har gjort godt greie for saken. Og formålet med innlegget med at jeg følte fremst bare oss måtte jo gi honnør og støtte opp om det initiativet som gjennom denne interpellasjonen er gjort, for det her er vi helt enige til. At det er viktig at det blir satt søkelyset på, for det er åpenbart at vi har samme holdning av Senterpartiet, at den, det som måtte kunne være utgangspunktet for INON-begrepet og den statusoversikten det skal være, så har det måtte vært en praktisering av politikk som har vært svært uheldig for mange av de tingene vi har ønsket og faktisk vært i bra enighet om i Nord-Trøndelag om å realisere om det er små vannkraftene eller vindkraftene der går aller mest. Merker man det her i den store satsingen man nå gjør på skogbruk og det store behovet og det store potensialet i forhold til utnyttelse av skogressursene, både i forhold til verdiskapning, bio og ikke minst behovene som skogen har for det, så er det svært viktig at det her blir gjort noe med, og som det er sagt så har jo miljøvernministeren sagt det skal komme en sak til Stortinget. Men vi og fra Senterpartiet sier vi helser velkommen at det gis påtrykk for at den saken kommer opp og at det skapes oppmerksomhet rundt problematikken. Takk. Takk for det. Da er neste Endre Skjerve som er siste inntegnet. Skjerve, vær så god. Ja, fylkesordfører, det er et veldig viktig tema som tas opp i interpellasjonen, og spesielt viktig for Nord-Trøndelag. Vi har jo gjennom en god del valgkamper og en god del debatter denne salen, og utenfor denne salen hatt fokus på det her, og løfter har vært gitt senest ved valgkampen ved stortingsvalget nå sist, hvor man i et møte som Norske Skog arrangert, eller det ble avholdt på Norske Skog, det var flere som stod bak, men der var det et av hovedtemaene. Og det er klart at når man fra alle partier i en valgkampssituasjon sier at ja, her skal vi gjøre noe med, stem på meg, så skal jeg reise til Oslo, så skal jeg sørge for å ta opp her problematikken. Da forventer faktisk jeg, og jeg tror innbyggerne og bedriftene og næringen forventer at man gjør det. Og at man ikke viser bare et engasjement når man skal velges, men at man også følger opp det engasjementet etterpå. Her er jeg tross alt et av hovedgrunnlaget for Norske Skog. Når de varsler at de må hente trevirket sitt i andre land, fordi at de kommer ikke til å få tatt ut skogen i Nord-Trøndelag, da er det noe som er alvorlig gærlig. Men hva skjer da? Jo, det ble vist til det representantforslaget som Lars Myhrene var med og fremmet i vår. Jeg var så heldig at jeg fikk møte på Stortinget de dagene den var opp til debatt, fordi at Eriksson hadde permisjon. Jeg ble veldig forundret over å møte i den salen og debattere den saken, og at det kun er undertegnede og Lars Myhrene som debatterer saken fra Nord-Trøndelag. Det synes jeg er merkelig. Jeg lurer på om noen av mediene i Nord-Trøndelag, noen av de andre partiene har tenkt å stilt det her representantene til ansvar. Eller er det sånn at det er fritt fram for å komme med løfter og lyg og skryt i en valgkamp, men ikke lever
når man faktisk er innverd og faktisk skal gjøre en jobb for Nord-Trøndelag? Forsvaret fra posisjonen, de rødgrønne på Stortinget, var jo at bare vi oversender saken, så lovte ministeren, ja, vi skal komme tilbake med en sak. Men hva som kommer, og når den kommer, er det ingen som vet. Derfor er det helt betimelig som Høyre nå tar til ordet for, nemlig å komme også med en uttalelse fra Fylkestinget, hvor vi ber regjeringen og ministeren om å få fortgang her, for dette er kjempeviktig. Men jeg blir forundret, fylkesordfører, over at man så lett overser at de rødgrønne politikerne fra Nord-Trøndelag ikke tar debatten og tar kampen for Nord-Trøndelag når en så viktig sak debatteres i Stortinget. Takk for det. Da er neste Arnfinn Monsen, og da så har jeg et flere Monsen. Vær så god. Ja, fylkesordfører, for en gang skyld har jeg sagt så føler jeg meg ikke truffet av FRP sin påstand om at det er noen som er for å løgge og love når det gjelder denne saken her. Men jeg er enig med dem som snakker hit, at det er en veldig viktig sak, og her snakker vi ikke om sånn 10-20-30 års perspektiv. Her er det et lengre perspektiv på hvordan det her jordkloden skal bli sånn ut. Og fylkesråden nevnte at det er 1000 kvadratkilometer som er gått tapt. Hvis en tek et 20 års perspektiv, så er det 6000 kvadratkilometer som er gått tapt fra 1988 til 2008. Og det er jo i det perspektivet en skal se dette her. Det høres ut som INON-området består seg av skog og skog og skog. Sånn er det jo ikke. Det er 4% av INON-området som består av produktiv skog. Og hvis du ser på produksjonsmuligheter, så kan 85% av arealet som er produktivt bli produsert når det gjelder skogen. Men så er det jo det her konflikten som oppstår, det er jo blant annet fordi at en har vært for treg i verneprosessen. Snakket med fylkesråden en gang om her, og vi var enige om at hvis den har fått vernet de 5-6% av skogen som vi har ambisjoner om, så har kanskje denne konflikten vært redusert. Men i dag så er ikke det på plass, og det er mye som skal på plass før at vi får ta vare på den naturen vi har på en god måte. Takk. Takk for det. Da har jeg ikke flere inntegnet av debattene over. Jeg har lyst til å ta en interpellasjon til, for vi har jo litt tid, så tar vi unna. Da er forsamlingen enig til det. Neste interpellasjon er nummer 1021, Torkild Berg. Idrettspolitisk manifest, fortsatt fokus på et sunnere og sprekere Trøndelag. Torkild Berg, vær så god. Fylkesordfører. Ja, idrettspolitisk manifest er et av samarbeidsområdene som Trøndelagsrådet har tid for seg. Og i 2006-2007 så ble det vedtatt, og målet var, som det står, et sunnere og sprekere Trøndelag. Idrett og aktivitet, det er et veldig viktig mål for å legge til rette for det til å ivareta en god folkehelse. Og aktivitet mener jeg kanskje det viktigste forebyggende tiltaket. Nettopp for å ha en god folkehelse rundt om. Det er de to fylkeskommunene og de to idrettskretsene i begge fylkene og Trondheim kommune som har her manifestet ved sitt bord. Og de har konkludert med så langt at de har satt idrettspolitikk på dagsorden, og at manifestet har vært en drivkraft til, og de ulike tiltakene har gitt positive svar. En 20-30 forskjellige tiltak som jeg kunne ha funnet frem til som har vært tid opp. Blant annet de tiltakene de siste tida her har vært anleggsplaner. Å ha gode og tidsriktige anlegg rundt om med en stimulans for å få folk ut og få aktivitet. Det er anlegg kan være så mangt. Det kan være en stadion, en fotballbane, en skistadion, hoppbakker, det kan være turløyper.
Et annet tiltak er leder- og aktivitetsutdanning, spesielt rettet mot ungdom. Å ha en kompetent leder er viktig for å engasjere blant annet unger, og ha det rett fokuset på det aktiviteten skal skje. I midlertid så bør ikke arbeid slutt med en manifeste. Det går ut nå i 2010. Den har planen er ikke befestet lenger. Fokuset med fortsatt stimulans til aktivitet bør være sterkt også i fremtiden. Det har jeg nok også tro på. Så da har jeg spørsmål til fylkesrådene. Hvordan kan arbeidet med idrettspolitisk manifest oppsummeres, og hvilke effekter og resultater kan en se manifestet har hatt for Nord-Trøndelag? Og to, hvordan eller på hvilken måte kan en videreføre intensjon i idrettspolitisk manifest, eller alternativt er det aktuelt å forlenge det eksisterende idrettspolitiske manifestet? Takk. Takk for det. Da er det Fylkesråd for kultur som svarer på den interpellasjonen. Anniken Kjær Haraldsen, vær så god. Fylkesordfører. Innledningsvis må jeg takke Torkel Berg for å fremme denne interpellasjonen. Idrettspolitikk er et tema som strekker seg over flere fagfelt og berører mange nordtrøndere i hverdagen. I 2006 så tok Trøndelagsrådet initiativet til å få utarbeidet et idrettspolitisk manifest for Trøndelag. Manifestet ble underskrevet av Nord- og Sør-Trøndelag Idrettskrets, Trondheim kommune og Nord- og Sør-Trøndelag Fylkeskommune. Formålet for dette manifestet var å få trønderne til å delta mer i fysisk aktiviteter. Behovet for å ta bedre vare på idrettstalenter og behov for å modernisere idrettsanleggene i regionen ble også påpekt. Manifestet ble bygd opp rundt fem utfordringer i trøndersk idrett. Fysisk aktivitet, frivillighet, idretts- og friluftsanlegg, store arrangement, sunne vinnerkulturer. Som interpellanten viser til, så er vi nå i det fjerde og siste året for manifestet, og de effekter og resultater vi har sett etter 2006, er det litt vanskelig å knytte direkte til det idrettspolitiske manifestet. Fylkesrådet har i samme periode hatt sterk fokus på utbyggingsplaner innenfor videregående skole, inkludert moderne idrettsarenaer, som for eksempel Campus Steinkjer og Arena Stjørdal, i tillegg til toppidrettssatsing i den videregående skolen. Effekten av manifestet isolert sett vil derfor være utfordrende å svare på, og partene har planlagt en ekstern evaluering for å få ordentlig oversikt over dette. Resultatene av denne evalueringen forventes å foreligge i løpet av våren 2011. Det mest synlige resultatet en kan se så langt, det er utvikling av nettverk mellom aktører i Trøndelag, bedre samarbeidsklima, felles konferanser og seminarer. I tillegg er det utviklet en felles anleggsplan for store anlegg og en felles arrangørhåndbok. Temaprosjektet har vært samarbeid om er idrettsanlegg i kommunal planlegging, den fysiske skolesekken, aktiv og engasjert ungdom og gode arrangement. Videre har nok manifestet vært en god måte å synliggjøre og markedsføre idrettens rolle på i Trøndelag. Når det gjelder en eventuell videreføring av intensjonene i idrettspolitisk manifest, så vil vi i Fylkesrådet avvente den eksterne evalueringen før vi tar en beslutning om hvordan samarbeidet skal tas videre. Og det vil vi også drøfte med de andre samarbeidspartnerne i forhold til hvilke alternativ vi har for videreføring og hva som er mest formålstjenlig. Og jeg er helt enig med interpellanten Berg som sier at det er viktig å stimulere til aktivitet og ha sterkt fokus på dette også i fremtiden. Det handler om folkehelse, og det handler om livskvalitet. Takk. Takk for det. Da åpnes det for debatt, og interpellanten har bedt om ordet. Torkel Berg, vær så god. Er det flere som ønsker ordet, så får vi bare holde opp handen her, så de blir registrert. Jo, fylkesordfører, jeg takker for svaret. Jeg forstår hva råden sier. Det er vanskelig å måle hvor mye folk har vært i aktivitet, jeg ser den. Jeg tror nok råden oppsummerer saken rett om å ta en kartlegging til det. Men intensjonene er vel likens uansett. Det å kunne være med og stimulere til både
anlegg som gjennom midler. Det er vel det viktigste som fylkeskommunen har kunne ha gjort for diverse aktører på området. Da er det frivillige aktører stort sett i Nord-Trøndelag. Vi har ikke så mange kommunale anlegg som for eksempel Trondheim kommune har, som fordrer store anlegg. Her i Nord-Trøndelag er det idrettslaget selv som må drive sine anlegg med støtte fra kommune og fylkeskommune blant annet, og ikke minst andre tunge partnere innen næringsliv. Takk. Takk for det. Da er neste Vigdis Jostad Belbo. Vær så god. Fylkesordfører, jeg er veldig glad for at fokuset på sunnere, sprekere Trøndelag er høyt og klart, og at det må fortsette fremover. Og at evalueringen av det idrettspolitiske manifestet gir positive signaler om at dette må vi satse videre på. Det fanger opp politisk, men det er også fanget opp til organisasjonene at dette er et kjempeviktig satsingsområde. Og nå ser vi det at det er mange krefter som drar i lag. Det idrettspolitiske manifestet går jo veldig på idretten, både i bredde og topp. Men nå vil peke på HUNT 3, som er veldig viktig i forhold til det å få fokuset på folkehelse og idrettssammenheng. Nå så jobber seg veldig godt rundt i hele fylket i forhold til å få kommuneprofiler, altså kalles helsetilstand i hver enkelt kommune, i befolkningen fra 13 og oppover til 90 år. Så det er litt av et materiale vi har. Og kommunene ønsker å følge opp det her, og da vil naturlige satsingsområder bli også i forhold til idretten. Det blir veldig spennende med den eksterne evalueringen, men som interpellanten er inn på, anleggsstruktur og anleggssatsing er en av de viktigste tingene, spesielt anlegg i nærområdet der folk bor, og der ungene tidlig kan begynne å bruke det her nærmiljøanlegget. Det er så viktig at unger fra de er små lærer seg en god livsstil og gode livsvaner, og der er idretten kjempeviktig. Det blir spennende i videreføringen når vi får evalueringen, og da skal vi følge opp. Takk. Takk for det. Da har jeg flere inntegner. Og vi hever tinget, og så treffes vi her klokka 11 da, til den høytidlige utdelingen av Fylkeskulturprisen. Ting er hevet.
Thank you.
litt lyd til deg. Har jeg det? Åja. Bare krever så mye. Da ber representantene om å innta plassene sine. Perod, kan du... Du, han som skal spille piano, er på plass før vi starter med noe. Ja. Ja. Det kan jo være lurt. Du? Jeg tok stå litt sånn der. Var litt sånn som... Og så fikk jeg... Da ber jeg representantene. Jeg ber representantene om å innta plassene sine og falle til ro. Da tror jeg vi... Det var fanfare ved Terje Stene. Vi skal få et musikalt kulturinnslag i tillegg før prisutdelingen, og det er Jo Lingen Jakobsen som selv presenterer hva han vil fremføre.
Ærede prisvinner, ærede fylkesting. Nord-Trøndelag fylkeskommunes kulturpris er en æresbevisning som markerer den prisbelønte særskilte fremragende innsats for kulturlivet i Nord-Trøndelag. Statuttene for prisen sier at prisen kan tildeles en person eller en organisasjon. Prisen består av en statue, jekta, laget av avdøde billedhogger Nils Aas. En sjekk på 30 000 kroner og et diplom utformet av forhenværende museumsarbeider Steinar Berg. Komiteen for fylkeskulturprisen i 2010 er bestått av Fylkesråd for kultur Anniken Kjær Haraldsen, fylkestingsrepresentant Gunnar Alstad, fylkestingsrepresentant Britt Tønne Haugan og fylkesordfører Gunnar Viken som komiteens leder. I år tildeles Nord-Trøndelag fylkeskommunes kulturpris til en person som med rette har vist oss hvordan fellesskapets verdier og kameratskap kan kobles til tøff individuell konkurranse. Det er et område innenfor det utvidede kulturbegrepet som for først gang får oppmerksomhet knyttet til fylkeskulturprisen. Prisvinneren er født i Indre Namdal i 1972. Han har fra barnsben av levd opp til fylkeskommunens visjon. Her alt er mulig uansett. Ved å se mulighetene for sin karriere utenfor sin egen barndomshjem. Årets prisvinner tok tidlig bruk de elementene av natur, motbakka og myrterreng som fantes der han vokste opp. Han brukte de naturgitte elementene aktivt for å komme i god fysisk form. Samtidig var han i stand til å konkurrere ikke bare med jevnaldringer i Namdalen og Nord-Trøndelag, men også med andre fra andre deler av Norge og resten av verden. Ut ifra det naturgrunnlaget har årets prisvinner blitt kjent for sine raske taktomslag i bratte motbakker. Flere bakker i ulike skiløp og rundt om i verden er oppkalt etter han, Estilbakken. Det er ikke noen hemmelighet at årets prisvinner har vært en toppidrettsmann på øverste nivå i sin gren, og at årets prisvinner heter Frode Estil. Årets prisvinner kan vel også sies å være et produkt av fylkeskommunens idrettssatsing i den videregående skolen, da han som ungdom valgte å reise fra Lierne til Meråker for å kunne gå på den gang Meråker skigymnas. Han har etter sin toppidrettskarriere valgt å komme tilbake til Meråker, både for å bo og dele verdifull kunnskap. Frode er et resultat av riktig satsing på seg selv og skolen. Fra prisvinners skimeritter kan nevnes. Han var både individuell gull, sølv og bronse. Han vant det altså på olympiske leker både i 2002 og 2006. Videre VM på ski i 2001, 2005 og 2007. Og stafettgull både fra både olympiske leker i 2002 og gull også i VM og i 2001 og 2005. Det er sikkert mye mer som kan nevnes til hva han har samlet inn, men dette er det som er det store og det største. Da han fikk VM-gull på 50 km klassisk i 2005, har ikke skinasjonen Norge tatt gull på denne distansen siden 1966. I hele sin aktive skikarriere har Frode tro på at gammeldags løpeturer i fjell og myr var det beste foran mer moderne rulleski. Frode er veldig bevisst på bruken av naturen i Nord-Trøndelag gir fortrinn både når det gjelder fysisk styrke, smidighet og mindre belastningsskader. Da Frode var aktiv, var det ofte at media brukte betegnelsen «den sympatiske skiløperen fra Nord-Trøndelag», når de skrev om den. Det gjelder ikke bare norsk media, men også media fra andre land. Hans sympatiske måte å være på ga seg utslag i god sportsånd. Denne sportsånden ble det lagt merke til, og han ble senere hedret med Holmenkollmedaljen. Frode har etter sin karriere tatt et stort ansvar for kommende idrettsungdommer.
med sin praktisk pedagogiske aktivitet som trener og lærer blir han et forbilde ikke bare for sine egne bragder i skisporet, men også et forbilde i hvordan en skaper god sportsånd og fellesskap ungdom imellom. Det å kunne lære seg å glede seg over at konkurrenten lykkes, og at det også i individuelle idrettsgrener vil være viktig å tenke fellesskap og skape lagånd. Prisvinner er også bevisst at idrettskultur skaper næring. Og han har med sin erfaring fra sin skikarriere greid å utvikle sportsbaserte produkter som vil være nytte for de som satser på toppidrett og de som velger å bruke idretten som trim i et helseperspektiv. Frode Estil har derfor gjennom sin toppidrettskarriere og som formidler av idrettskunnskap virkelig gjort idrettens grunnverdier. Glede, helse, fellesskap og ærlighet. En hederlig kulturbærer av lange tradisjoner av skikultur, frivillighet og inspirasjon til glede for befolkningen. Det er derfor en stor glede for meg å kunne overrekke Nord-Trøndelag Fylkeskommunens kulturpris 2010 til Frode Estil. Gratulerer med prisen. Ja, hva så lukt ned, du antagelig... Ja, det gjør de, ja. Ja. Det passer bedre å stå sånn enn å drive og gjemme seg sånn. Jeg har ikke forberedt noe lang tale i dag. Det blir vel mye taler og innlegg både i dag og i morgen i løpet av resten av Fylkestinget. Og det er vel heller ikke tale jeg trives aller best med. Men jeg må si at jeg er utrolig takknemlig og glad for å få den prisen. I løpet av karrieren tidligere så fikk jeg jo noen priser da, og det var mest relatert til bragda jeg har gjort de og de sesongene som jeg fikk da. Men jeg må innrømme at overraskelsen var veldig, veldig stor når jeg ble oppringt av fylkeskultursjefen for i tid tilbake, så dere fikk høre at de skulle få den prisen hen. Og det var selvsagt ikke noe jeg har ventet da, det var en pris ikke for så vidt vest og har tenkt alt for mye over jo. Jeg fikk jo høre hvem som har fått prisen både i fjor og en del år før, og det er klart det er folk som jeg føler, som jeg setter veldig høyt, og som jeg føler på, ja, i hyll som er helt oppi der. Så jeg vet ikke om jeg egentlig føler at jeg hører hjemme der selv, men... Jeg synes det er veldig artig at idretten nå blir på en måte hedret med noen priser. Om det er jeg som skulle ha mottatt den, eller om det er noen annen innen idretten, det kan sikkert diskuteres. Men jeg føler i hvert fall sånn, jeg føler at jeg representerer idretten, og det er egentlig, jeg føler at idretten egentlig er stadig viktigere med tanke på både et folkehelseperspektiv som der du finner stadig mer stillesittende befolkning og ungdom, så tror jeg at idretten har en stadig viktigere jobb å gjøre. Og jeg ser jo at idrettskretsen er representert den i dag også, så jeg føler vel at de har en så stor andel i prisen som vi som står hen og tar imot den. Jeg ser jo selv, jeg var selv med å hjelpe til litt grann på Norgescup-løpene i Meråker i helga, og
når du aktiv selv, så tenker du ikke nødvendigvis så mye over hvor mange timers frivillig arbeid som ligger bak små arrangement, sånn som Norgescupen der og forskjellige andre arrangementer. Nå skal jo NM på ski være hen i Steinkjer og der, og vet jeg det allerede ligger utrolig mye frivillig arbeid bak, og det kommer helt sikkert til å bli mange flere timer som blir lagt ned også. Så som sagt, som aktiv er det litt skylappa for dere og er mest opptatt av hva du selv må gjøre. Men etter jeg la opp så har jeg vel fått enda mer innblikk og enda større respekt for alt det arbeidet som legges ned. Så vi håper jo at det skal være rom for å fortsatt like stor innsats i Nord-Trøndelag, som kanskje har vært en av de beste i klassen der også. Så som sagt så sier jeg tusen takk til dem som bestemte at de skulle få prisen, og så vil jeg også passe på å takke alle dem som har stått bak meg opp gjennom karrieren og hjelpet meg så at de var i stand til å nå de resultatene, for det er klart det er ikke noe en fetter selv, det er veldig mye som ligger bak både til kjøring og til rettelegging og preparering, og jeg kunne ha nevnt utrolig mange i dag, tror jeg. Så men det ville ha ført for langt, tror jeg. Så jeg sier bare tusen takk.
Ja, da takker vi Jo Lingen Jakobsen for de lette tonene. Stunden er over, prisen er utdelt, og vi skal gå til lunsj med prisvinner noen av oss som er så heldig. Så da sier jeg takk for at dere bidrar til denne stunden, og at det har vært så fint som det har vært.